Hjertelig og 100% korrekt. Velkommen til Brille, kjære alle sammen. For dagens tema er kontroll og orden. På min høyre side har vi det ekstremt kontrollerende laget Ordnung Mosein med Bård Petimeter Johansen og Dagfinn Ryddemani Lyngbø. Og deres bittre motstandere og antitese er det ukontrollerte laget Anarkistene med Egil Klossmajor Hegeberg og Else Doktor Kaos Koss Furuseth. Har dere blitt visket for samme look i dag? Nei, jeg mener at... Jeg mener at vi er veldig forskjellige. Vi har sett hverandre som vi sagt, så forskjellige vi er. Har vi sagt. Ja. Ja, for vi synes vi er veldig forskjellige, mens de to der er veldig like. Ja. Jeg prøvde å bygge skjegg her oppe. Da er det klart for dagens første kontrolloppgave. Vi skal ta en titt på naturens egne kontrollmekanismer. Ta på klokkene over øra deres. I naturen er det jo en evig kamp om å utmanøvrere sine motstandere. Dette her er en frøbille, og dette er, tro det eller ei, kjønnsorganet til hannfrøbillen. Den er et resultat av det som kalles for postejakulær konkurranse, for hunnbillen har seg med flere hanner. Derfor har hannbillen utviklet en børste på tuppen av kjønnsorganet for å grave ut sæden fra andre hanner som har vært her før dem. La oss se om panelet greier å gjette hva dette er for noe. Ta klokken, ja. Hva er dette bildet av, mine venner? Jeg tror det er sånn temafest hos Petter Stordalen, ja. Rett og slett. Jeg synes det ser ut som noe som er fra naturen. Det er fra noe fra naturen, det er helt riktig, Else. Ja, det er det. Og så tror jeg også at det er noe... Jeg synes det ser ut som noe som er ment som å friste. For det ser på en måte ut som noe... Ja, det ser ut som det at det er noe som ligger i den Pascal-disken, som er sånn, åh, det er søtt og salt, på en seng av sorbet et eller annet, som man skal ta på. Og så tar man på det, og så er det vondt. Akkurat som en sjokolade, så angrer du etterpå. Men det er et eller annet fra naturen, og det er magisk. Kan det være liksom det første kostymeforslaget til vettene på Lillehammer OL? Før de kom frem til det. Perfekt. Ja, altså, det er ikke en forkledning som man skulle tro. Det er, har en klar funksjon. Det er noen som har pyntet seg. Det ser litt sånn gullerotaktig ut også, med noe slags parrykk. Ja, kan det være en gullerot som har tatt en seg gullerot en parrykk? En gullerot med parrykk og en dildo. Men jeg tror det kanskje er noe som du kan finne, hvis ikke du skifter sengetrekk minst en gang annenhver uke, så kan det dukke opp. Altså en slags billaktig ting som ikke skal være der. Som kommer i sengetøyet. Ja, sånn som du vet om en skrekscenario, at dette har du i sengen din. Ja. Men den er litt sånn svampaktig, så det er kanskje en sånn... Det vil ikke være noen skrekk hvis den... Den vil jo på en måte gjøre det rent i sengetøyet, den da, eventuelt. Du vil ikke ha noe i senga som du ikke har planlagt, på en måte. Det er ikke det. Jo, av og til. Kanskje, jeg vet ikke. Har du hatt noe i senga du ikke har planlagt en gang, Else? Det tror jeg. Det står ikke hvor lang tid i forveien man planlegger, da. Det har... Men altså, det er kanskje såpass, det er en del av et dyr. Jeg har en følelse at når du kommer med svaret, så kommer jeg til å si sånn, det jeg hadde det på tunga. Ja. Ja. Jeg håper ikke dere hadde det på tunga hvis jeg sier svaret. Men du sa noe om at det var en gullrot. Nei, jeg stilte et spørsmål. Du sa en gullrot. Å, du tror det er en gullrot? Hva hører du at jeg da sier? Ja, det var en gullerott, Egil. Akkurat. Jan, hvor på dyr er man finner denne gullerotten? Det lurer jeg da på. Det er et organ, et reproduktivt organ. Ja, det må jo være et kjønnsorgan. Ja, det er riktig. Ja. Dette her er en frøbillepenis, hvis funksjon er å grave ut sæden fra konkurrerende hanner. Hei. Det er den funksjonen til den børsten øverst der. Den graver ut tidligere hanners sæd. Oi, artig. Mm. Ah, men det skjønner jeg egentlig godt. Jeg har jo hatt den litt utrivelige opplevelsen å være litt nedentil også når frøbiller selv. Og det er jo... Den frøbillefrøkna kan jo være litt sånn slumsete med intimhygienen, vet jeg. Og da kan det jo være greit å ha en liten klut og...
Hvis du hadde et samleie med en frøbillegel, så ville du drepe den frøbillehunden. Nei, det vil, jeg vil, det vil jeg prøve å unngå. Jeg veldig varsom. Altså, det interessante er at mange biologer også tror at menneskets penishode har samme funksjon. Altså, tenk at dette penishodet, og dette den randen rett før skaftet begynner, så mener forskere at det hakket der der for å grave ut sæd fra konkurrenter. Og dette til og med blitt testet i en studie ved State University i New York i 2003. Her ser dere to kunstige peniser, den ene med et hode, den andre uten. Og forskerne førte dem inn i en kunstig skjede, og så da at penisen med hodet fikk dratt ut langt mer enn den uten hodet. Det forskning, ass. Nei. Jeg digger dette her, at noen undersøker dette. Ja, jeg trengte ikke vite det, egentlig. Men du har i hvert fall klart å gjøre sexen noe veldig, veldig uromantisk. Det har i hvert fall klart her, Ann. At jeg skal si, skal vi ta en tur på byen, åpne flaske vin, så drar jeg mot å skyffle ut sæd fra andre hanner. Det du tenker på, jeg skal si. Men... Jeg gir et poeng til Ordnung Moss Sein. Vi skal videre i denne kontrollsendingen. Her en ordsky. Og vi har da stilt et representativt utvalg nordmenn et spørsmål. Og jo oftere folk har svart noe, desto større bokstaver. Hva tror dere vi har spurt om her? Nei, det er jo såpass mange forskjellige typer mennesker her. Jeg tror kanskje spørsmålet må ha vært sånn sinnssykt åpent. Og jeg traff en kjendis her forleden, og jeg husker ikke hvem det var. Og folk sier, Odd Nærdrum, Kristin Halvorsen, Men jeg tenker at hvis vi skal tenke at dette programmet handler om kontroll. Ja, det riktig. Ja, smart. Det lov, for det er veldig lov, veldig smart. Beskjed om at det heter. Og så har du jo Chartersvein også. Det jo... Og så har du Mari Maustad, og jeg har sett Mari Maustad på Filistjernes middag. Hun har sånn 200 bunader i stua, som er litt sånn, som ikke er på en måte... Det er veldig fint, og det er rikt, men det er rotete på en måte. Du, vet du hva? Det er helt riktig. Det vi har spurt om her, det er rett og slett, hvilken kjent norsk person tror du har det mest rotete hjemme? Ja, Reise. Men du er jo på denne lista her. Er det rotete hjemme hos deg? Det er veldig rotete. Er det? Jeg er veldig rotete. Jeg setter på en bod, på en måte. Og så har jeg ikke ordnet lamper enda. Så jeg har bare noen sånne lyserør. Som jeg har kjøpt på, sånn designbutikk, altså. 300 kroner. Og de står og blinker, på en måte. Så da sovner jeg til mens de lyserørene står på. Er det torturlampe? Da står det og blinker. Det er designlampe. Hører etter, da. Ja, men design går ikke på selve pæra. Den går Nei, men jeg på... tror de akkurat nå holder på at de er tomme for strøm, da. Når de er... Er de tomme for strøm? Jeg nødt til å forfølge litt. Er lampa tomme for strøm? For de fyller opp, før du kjøper en lampe, så fyller butikken opp med strøm. Stapper inn strøm i den. Pæra er tomme for strøm. De stapper pæra full av strøm. Ja. Og så etter hvert så tapper strømmen. Dette er ikke en vanlig lampe, for det er sånn lampe når den lampe her er tom. Pæra er tom. Hvorfor går en pære går fordi pæra er tom? Er tom, ja. Tom for strøm. Ja. Men hvorfor trenger du strøm inn for å lyse opp en pære? Nei, for du har jo ledning i veggen. Det henger sammen. Dette er en helt uvanlig lampe. Det er ikke en lampe hvor du kan bytte pære. Du må kaste lampa. Og når pæra går, så går hele lampa? Ja, det var i cirka et år. Og nå har jeg hatt den på hvert døgn da, en 2-3 uker siden nyttårsaften. Så pæra er full av strøm. Jeg føler ikke at det er et eget program som handler om Else forklarer naturlovene. Men dere var inne på, du var inne på noe. Hva var oppgaven din? Det var rotete. Det er helt riktig. Det er veldig rotete. Det er det. Er det noen dere savner? Har dere vært hjemme hos noen av disse her? Ja. Jeg rydda hos Kobberleila i fjor. Han var veldig, veldig rotete. Hos Kobberleila. Det ser veldig på meg. Jeg var så rotet her, så kan du komme hjem og rydde, så dro jeg til Kobberleila og rydda. Nei, det var helt vilt hvor mye både Kobberleila det var i det huset. Så, ja. Vet dere hvem det norske folk mener har det ryddigst hjemme? Bare gjett veldig fort. Banyukari, siden Kobberleila var Banyukari på andre. Nei, hvem tror dere? Det er to stykker, et ekte par. Herborg... Sonja. Ja, det er helt riktig. Norske folk tror at kongen og dronningen har det aller ryddigst hjemme, så det er litt søtt.
De tänker att det är massa tjänare, tror du inte det? Som driver rydde för dem hela tiden. Ja. Det är det. Så det är ju inte vad de tänker. Ja. Det går upp. Det är ju inte sånt att kongen har krona där och sockarna slängt runt omkring. Jag får man lite att det är sån. Tror jag. Och så kommer det folk, ska jag se om jag finner en förtjänstmedalj du ska få. Inte sånt. Det är ryddigt där. Men de välger vad de ska ha på sig själv. Välger de vad de ska ha på sig själv? Vad tror du, Elsa? Nej, jag vet inte. Inte säker på kong Harald. Johnny Sonne velger selv. Hun har distinkt smak. Mm. Ja. Liker design, liker franske viner, alpene. Kongen bare gjør sånn, han. Ja. Og så kommer det noen fugler og tar den på. Ja. Dere kjenner det norske folk sånn passe godt. Full skjerping nå, mine damer og herrer. Vi skal videre I sendingen. Vi mennesker har mange metoder for å prøve å kontrollere vår lykke. Ta på. Vi skal til Phuket I Thailand, hvor den kinesiske minoriteten har en årlig vegetarfestival der sjamaner gjennomborer ansiktet sitt med ulike gjenstander, som her, da med badmintonracketer. Det kan også være skrutrekkere, bensinpumper, sverd og mye annet rart. Tanken er at de dermed gir andre god karma og befrir dem fra sykdom og sorg. Men kan våre venner tenke seg frem til denne krystallklare logikken? Det spørsmålet. Dette her, kjære dere, et ganske vanlig syn en dag, sent I september I Phuket I Thailand. Hva det som foregår her? Det ser ut som når Norge rundt I en slag med sånn iherdig mann. Han har ikke armer, men badminton vil han spille. Det litt en stil. Ja. Men nå må ikke glemme at de rekkertet har jo veldig mye fokus. Ja, veldig mye fokus. Hva det han prøver å ta fokus bort fra? Den toppen? Altså, jeg vet ikke, men jeg har vært på det løper en gang eller to, og det jo ternekast igjen. Det jo for det sånn topper du ikke kan ha BH under, så det blir sånn langt opp sig. Eller så har du han mannen bak der, var jo han. Nei, han sånn, og hva skal du kjøpe til mannen som har alt? Han I hvite grensen har alt, hva skal du kjøpe til han? Jo, et vandrende badminton-set-stativ. Det da jo perfekt presang. Eller ser du, de på vei på stranden, sant? Og så den klassiske feil, sant? Du har alt for mye bedre på, sant? Du har poser med øl, og du har grill, og du har liggunderlag, og hvor faen skal jeg gjøre rekkert når jeg bare kjører de inn I kinnet? Jeg lurer på, det innspill at jeg lurer på, det tradisjon, eller det uheld? Det tradisjon. For det kunne se ut som et uheld, fordi det var minnet om, jeg var på korpstur. Til Peter Pudas, som vennskapskommunen til Ullensaker I Finland. Og da, det var veldig langt inn I skogen. Vi kjørte og kjørte og kjørte. Dobbeltdekket buss. Står på toppen av trappen for å gå ut av bussen. Nesten I søvne, så snubler jeg da med saksofonen. Og får altså saksofonen inn I munnen på nesten samme måte. Hva heter vennskapskommunen? Pittipudas. Altså, vårt svar at disse her på vei til Pittipudas på korpsstevne. Og har ramlet som seg skikken Ja. Men hvis det et opptog, og det et festival på en måte, og det en slags oransjefestival, så det ganske irriterende. Han ene sier, jeg tappet oransje kjole, oransje badminton-rekkert inn I kjeften, mens han andre, jeg tar et oransje flagg, ja. Ja, det noe med, altså, de påfører seg selv smerte. Og hvorfor, hva skulle være grunn til å påføre seg selv smerte og lidelse? Hva gjør du da? Du tar på deg på en måte, ja. Tar på deg menneskets skyld. Det noe av det? Ja, du får, hva synes du selv? Renselse? Nej på måte ikke. Selvskading? Nesten som botsøvelse nesten, eller? Ja, altså... Det ikke så lett å finne ut hva... Nå en fyr går med badminton-rekkert gjennom munnen, Harald. Du vet svaret, men det kan jo være hva som helst. Det kan jo være NM I frisbee, og det kan være mer riktig. Det helt umulig å vite. Nei, jeg kan ikke gi noen poeng her. Dette en sjaman I Thailand, da, som I forbindelse med den store vegetarfestivalen. De putter gjenstander I fjeset for at alle rundt dem da skal få god karma. Vi har selv påført seg lidelse og smerte, så på en måte får andre god karma. Altså på skolen fikk vi alltid høre at vi har mye å lære av andre kulturer, og dette kan vi lære. Har du lyst til å gjøre folk rundt deg lykkelige? Stikk noen sportsutstyr gjennom fjeset. Boken Malleus Maleficarum, eller
Heksehammeren på norsk ble utgitt I 1487 og handler om hvordan man skal avsløre hekser og folk som besatt. I denne boken det et slags intervju med en tysk prest som da sier «Jeg klarer ikke styre meg, for djevelen bruker min hals, min tunge og mine lunger og får meg til å rope ut ord som ikke mine. Og når jeg faller ned på kne foran en kirke, får djevelen meg til å stikke tungen langt ut av munnen.» Dette regnes I dag som den første beskrivelsen av hva da? Nøtteallergi. Hva det? Ja, altså, djevel bruker min hals og får meg til å rope ut ord som ikke mine og faller ned på kne for en kirke. Det høres ut som når jeg konfirmerte meg. Jeg konfirmerte meg satanistisk. Du valgte ikke borgerlig, du valgte ikke kirkelig, du valgte satans egen Satanist. Kirke. Men hva det som kjennetegn? Dette en beskrivelse av... Det en slags sykdom... Du, det epilepsi? Gode gamle epilepsi! Hvilken sykdom det hvor man gjør... Jeg vet det. Ja, si det. Tourette. Yes! Det helt riktig. Dette regner man som første beskrivelse av Tourette syndrom, som da en lidelse kjennetegnet av fysiske tics som kremting eller blunking, og I noen tilfeller ufrivillig roping av stygge ord. Vi skal passe på å spøke for mye om dette her, ass. Hvis dere tror dere har fått mye kjipe sånn, kritiske mailer tidligere, så vente dere for Tourette-forbundet på nakket. På nakket, ja. Vi skal bakover I vitenskapens brogede historie. Dette et fotografi fra 1913. Hva det som foregår her? Dette her ser ut som tidlig utprøving, som betatesting av spillet Word Feud. Dette var jo før internett var oppfunnet, så hvis man skulle spille med en spiller I en annen by for eksempel, så var man avhengig av å sende bud. Og da for å spare inn kostnaden til bud, så prøver man da også å lære hesten å memorere spillebordet. Så at man kan gjøre det til billigere å sende hesten alene. Ja, vet du hva, jeg gir deg et poeng for det forslaget, for det synes jeg var veldig, veldig godt. Nei, det. Det en av de kan være blind, for eksempel? Jeg må ta en som har tatt med den andre på at... Men kan det være en svaksynt lærer, altså om noen elever har lurt? Kan det rett og slett være det? Det kan det være. Det. Absolutt. Men det kan jo også være et slags se om dyr kan lese, at han her trodde han stod foran liksom et gjennombrudd. At han hadde satt en hest foran, og så hadde han den plansjen, og tilfeldigvis, uten at han tenkte på det, så var de første bokstavene på den plansjen var sånn prrrt. Og hihi. Og han tenkte, helsing, den hesten kan faen vel lese. Nei, men hadde jeg hatt en halv hest, hva skal du gjøre? Vi lærer den å lese da, eller? Det kan være at det en menneskevisker, da, at den hesten... Så at den på en måte har den egenskapen, at den kan snakke til mennesker. Så, så hesten dresserer mennesker på en måte, ved hjelp av visking? Visker til mennesker. Men det en hest. Hesten har tydeligvis konsentrasjonsproblemer, da, for den har en sånn greie der. Så det en ADHD-hest. Ja. Det noe mer? Hvor skal vi? Altså, dette, vet du hva? Jeg gir faktisk dere et poeng her, for dette den tyske dyreforskeren Karl Krall, som prøver å lære en hest å lese og regne. Inspirert av evolusjonsteorien til Charles Darwin om at alle dyr og mennesker jo I slekt, så trodde nemlig mange på denne tiden at også dyr kunne tenke og resonere. Dessverre så ble Kralls begavede hester utkalt I krigstjeneste og ble drept ved fronten. Derfor så måtte han gå over til å forske på hunder. Han mente at det var mulig å overføre tanker mellom hund og menneske, slik at man kunne vite hva hunder tenkte. Hva tror du hunder ville sagt hvis han kunne snakke, Dagfinn? Nei, altså, det kommer litt av... jeg hadde en hund en gang som var sinnssykt forbannet. Så hvis den kunne snakke, så hadde han bare sagt sånn der, forbannet! Men en sånn sa hele tiden, forbannet! Så kom det folk forbi. Kom til helvete vekk! Altså, han var, ja. Jeg har jo bikkje, og det jeg tror den ville sagt var... Jeg fatter ikke hvorfor du tar bæsjen opp I en pose. Jeg tror det selve mysteriet for den bikkja. Det svart igjen. Vi skal videre til neste oppgave, mine venner.
du blant dem som liker å ta kontrollen I sengen selv, eller liker du best at partneren din tar styringen? Se på dette her. Vi har fått meningsmålingsinstituttet Norstat til å stille et landsomfattende representativt utvalg følgende spørsmål. Hvor godt liker du at partneren din tar styringen I seksuelle sammenhenger? Hvis vi ser på kjønnsfordelingen, tror dere det flest kvinner eller menn som liker at partneren tar styringen? Jeg tror menn. Du tror menn? Ja, men jeg tror egentlig at de tror at de tror det. Men eller hvis kvinnen hadde tatt ordentlig kontroll, så tror jeg ikke de hadde likt så godt. Men det ikke så mye de ber om, på en måte. Bare litt grann initiativ en gang iblant. Jeg er litt enig, for deg. Menn kan ta veldig mye som tegn på at kvinnen tar kontroll. Ja, så du legger deg I dobbeltsenga sammen med meg. Du tar kontroll på det seksuelle. Det skal veldig lite til for mannen, så jeg tror mannen høyt oppe. Ja. Det ikke så mye initiativ som trengs for at en mann skal være fornøyd. Det bare at hun tar med seg en venninne hjem. Ja. Men det ofte veldig vanskelig. Så hjemme hos oss, så synes vi også det vanskelig hvem som skal ta kontroll. Så vi pleier ofte å ta inn en sånn uavhengig tredjepart. Type naboen eller. Ok, men dere tror altså menn liker best at partneren tar styringen I seksuelle sammenhenger. Mm. Det helt riktig. Hvis vi ser på norske folk, så det flest menn som liker dette her. Litt overraskende, eller? Ja, det det veldig overraskende. Det vel at de liker det, sant? At de, men det ikke det hvem som tar kontroll, men det at de liker det. Ja, det riktig. Hadde likt det. Ja. Hadde likt det hvis du hvis det hadde skjedd. Ja. Teoretisk sett. Hvis det en jævla gang hadde skjedd. I en ideell, utopisk verden som ikke finnes, så hadde det vært fantastisk. Men hva kommer det av at man tar kontroll eller ikke tar kontroll? Hva det kommer av? Ja, har det noe med arm og miljø å gjøre? Nei, har du det? Ja, sikkert, jeg vet ikke. Nei, for eksempel, hvis det to søstre som har oppvokst, for eksempel, ja, Ørsta da. Ja. Og så ganske tidlig alder, så flytter det ene søsteren av umerkelige grunner, eller veldig rare grunner, glem de, til Volda. De bor rett ved hverandre. Men kommer de da til å ta kontroll på samme måte I seksuelle sammenhenger? Du har sikkert vært både på turné I Ørsta og Volda. Ja, altså, jeg reiser jo land og strand rundt. Klart at jeg kan jo mer om dette her enn de fleste. Og jeg synes det vanskelig å si noe. Altså, det blir jo disse søstrene og dette her. Altså, det blir jo kanskje å utlevere folk, men en viss forskjell det også mellom Ørsta og Volda. Men vi kan se på dette her, for dette interessant. Hvor I Norge bor det flest kvinner som liker at mannen tar styringen I seksuelle sammenhenger? Hvilken landsdel bor de? Ja, det Ørsta. Ørsta har ikke fått status som landsdel. Jeg mener de burde få det, men... Jeg tenker at du finner de langs kysten. Altså, hele kystlinjen jo oppvokst med sånn fiskerkultur, sant? Lenge vekk på sjøen, rett inn I gangen, riv av om klærene, sånn, med oljebuksen på, sydvesten på, tju hei hvor det går. Sånn. Så jeg tror liksom at evolusjonen eller utviklingen har gjort at de langs kysten liker å liksom bli overrasket litt, disse kvinner. Da. Ja. Tar og ordner opp, ja. Sånn at de selv kan... Ja, for du kommer ikke hjem fra sjøen etter 3 måneder og så tenker, ja, vi får se hva som skjer. Kanskje det skjer noe utveldt. Ja. Det godt mulig. Bare opp til henne. Så dere tror... Du må bare ta for deg, da. Ja. Du spilte en mann, du, nå, med den lyse flammeren. Fikk en lys og en seg og lyr. Ikke så mye. Hvis det ikke sånn fordomsfullt, så tenker jeg kanskje at det Sørlandet, da. I forhold til de tradisjonelle kjønnsrollemønstrene. Så flinkt det. Det Sørlandet og Vestlandet, så tror jeg kvinnfolka vil ha en mann som følger de gamle, tradisjonelle kjønnsrollene. Skal vi se, da? Dere sier Sørlandet. Det ikke så gærent det hvis vi ser på... Se på Sørlandet! Reiser seg opp! Et flott syn for våre sørlige venner. Ja. Men generelt så kan man ha en sånn regel at jo mer du skarrer på æren, vil du at mannen skal være herren. Ja. Ja, det en sånn regel. Ja, det dagens moral. Skarrer på æren, mannen være herren. Har dere språkkontroll, mine damer og herrer? Det skal vi sjekke nå, for hvis du ikke har helt kontroll, du har rett og slett blitt lurt, da kan du si at du har kjøpt katta I sekken. Hvor stammer dette uttrykket fra?
Jeg kan tenke meg at det har vært en, en turglad fyr som da mangler sekk, som har sett da en annonse på Finn. Og fin sekk med god bærereim og meis og full pakke, så har han ikke lest teksten ordentlig. Så det han ikke har fått med seg at det som var til salgs var da katta som var oppe i sekken. Og han vedkommende som skulle selge, han skal bruke sekken til noe annet. Så han trodde han fikk seg en flott sekk? Ja, han skulle fra hytte til hytte på, i Jotunheimen, og så bildet på Finn. Jeg vet ikke helt hva han søkte på. Du mener at han bar rundt på katt i stedet fra hytte til hytte, da? Han ble nødt til det da, ja. Nei, det kommer dere ikke til å få poeng for, det bare sier jeg det. Med, ja. Men det kan jo være at katta i sekken, at det høres ut som vi, altså vi tenker sekken, men at det faktisk et sted som heter sekken. Ah, altså, sekken. Ja, du har kjøpt katta i sekken, og alle visste at den katten i sekken, altså i stedet sekken, ja. Den ikke god i hoved. Og innbyggerne i sekken hadde prøvd å gi vekk denne katten ved flere anledninger, men så har alle fått det til, liksom. Det var en ond, fæl katt. En ond jævla med katt som piste overalt, og vennmet om laten, sånn, og ingen, herregud, sånn, kan du ha en katt, ingen vil ha den. Så kom det en fremling forbi. Så har du lyst til å kjøpe denne katten her? Ja, selvfølgelig, så betalte han 100 kroner. Så fikk han katten i sekken. Og... Du burde skrive barnebok. Den boka ville jeg kjøpt. Ja. Kan det komme fra somalske miljøer at det katt i sekken? Ja, det er noe veldig positivt i det med somalske miljøer. Ja, det er negativt for konene deres. Det blir veldig sløva, har jeg lest i Aftenposten. Jeg prøvde å vekke hjernen min til liv her. Jeg tror bare at, yes! Yes. Og det er sånn at før så handlet man med gris, for eksempel, i pose. Og så innimellom da, så ble det lurt, så var det bare katt oppi. Ikke sant? I gamle så dager. Det du sier er ikke så gærlig, faktisk, Else. Vet du hva? Fordi uttrykket stammer fra senmiddelalderen, hvor det var knapt med kjøtt, men nok av katter. Så en kjent svindelmetode var da å putte en katt i en sekk, og påstå at det var en liten gris oppi. Men at sekken ikke måtte åpnes av fare for at grisen kunne stikke av. Og uttrykket «slippe katten ut av sekken» betyr nettopp å avsløre en hemmelighet. Jeg gir deg poenget, Else! For det resonemanget der. For det var ikke riktig, men det inneholdt liksom alle elementene. På en eller annen måte. Det var rotete satt sammen, men alle elementene var der. Så hvis du klipper opp det du sa og setter det sammen på en riktig måte, så får du rett. Vinnerne i kveld er da... Mine damer og herrer, Ordnung Moss Sein med 4 poeng. Mens anarkistene fikk 3 poeng. Veldig close race. Litt nyttig kunnskap til slutt. Vi spurte norske folk om hvor ille de syns det å betale for seksuelle tjenester i utlandet. De aller fleste nordmenn syns det ille, sånn som vi ser her. Men det var også noen som vi ser her som syns det var greit. Så la oss si da at du på død og liv skal kjøpe seksuelle tjenester i utlandet. Og på død og liv så må du fortelle til noen. Men du vil ikke ha noe kritikk for det du har gjort. Hvem skal du si det til? Synes SV-vennen din er greit? Eller kanskje Høyre-vennene dine synes det er greit? Eller KrF-vennene dine synes det er greit? La oss se da på partifordelingen blant de som synes det er helt greit å kjøpe seksuelle tjenester i utlandet. Hvem bør du fortelle til? FRP-venn dine, selvfølgelig! Uten tvil! Men dere er vinneren i kveld, dere er taperne, men her er det ikke viktig å vinne, det er viktigst å delta. Takk for at du så på, vi kommer tilbake om en uke. Kom hit, så lager vi en folkehøgskoleskulptur sammen som uttrykker vennskap. Takk for i kveld, ha det bra! Mer kunnskap om en uke. Vennskapskultur. Thank you.